Her har vi et nytt parentesuttrykk som skal løses ut og forenkles mest mulig. Så vi starter rett og slett på å gange sammen de to parentesene. Så vi tar det første leddet fra den første parentesen og ganger det med det første leddet fra den andre parentesen. Så vi har x ganger 4x, som er 4x i andre. Og så tar vi på nytt den x-en og ganger med det andre leddet i den andre parentesen. Så vi får x ganger minus 5, som er minus 5x. Prøv å fargekode mest mulig, sånn at vi ikke blir forvirret. Og så er det, da er vi ferdig med det første leddet her. Så da går vi over på treeren og ganger det med det første leddet i den andre parentesen. Så vi får 3 ganger 4x, som da blir 12x. Altså bare ganger sammen 3 med 4, og latt x-en bli med. Og så har vi 3 ganger minus 5, som er minus 15. Og da ser vi hvor mange ledd har x i andre i seg. Det er bare det ene. Så vi har 4x i andre. Og hvor mange ledd har x i første? Her har vi x i første, og der har vi x i første. Og minus 5 pluss 12, det blir 7. Da har vi pluss 7x i første, og så har vi en konstantledde som er minus 15. Så der har vi forenklet det uttrykket.